en spørreundersøkelse blant tenåringer mellom 13 og 17 år viste at 42% av dem har et problem med at foreldrene legger ut bilder av dem på sosiale medier. Ifølge UNICEF viser det seg at innen et barn er 12 år, vil de i snitt ha 1165 bilder av seg selv på sosiale medier. Og hvem er det som har delt disse bildene? Jo, det er foreldrene. Dagens foreldre er godt kjent med sosiale medier, Facebook, Instagram og Snapchat, og vi har gleden av å følge hele utviklingen til deres barn på sosiale medier. Hvor de går tur, deres første ord eller hva barnet har på seg. Bildene synes vi kanskje er uskyldige, men det er mulig barnet selv i fremtiden vil synes det er flaut. Bildene vil også kunne misbrukes. Ifølge personvernforordningen må leverandører av online-tjenester innhente og bekrefte at foreldrene har gitt samtykke før du samler inn opplysninger av noen under 16 år. Er det god nok beskyttelse? Nei, ofte bestemmer foreldrene selv hva de ønsker å legge ut. Problemet videre ligger i at bilder av deres barn deles før de er gamle nok til å forstå hva samtykke er. Eller at de ikke forstår kraften av sosiale medier. De forstår ikke hvordan bilder lagres, hvordan de spres, eller farene ved å ha livet sitt der ute. Det er foreldrene som skal beskytte barna fra akkurat dette. Man må ha en grense. Et eksempel. Dersom man legger ut 5 innlegg om dagen med barnebilder og så videre, eller en gang i måneden, utgjør dette stor forskjell. En gang i måneden vil si 12 innlegg i året. 5 ganger hver dag vil si 1825 innlegg i året. Før du legger ut bilder av ditt barn, tenk. Vil barnet mitt være flau over dette senere? Eller man kan snu på det. Hvis dette var et bilde av meg, hadde det vært greit for meg om dette ble publisert på nett? Er informasjonen som er i dette bildet greit å dele, eller kan det misbrukes? Barnas rettigheter til privatliv er beskyttet i FNs barnekonvensjon, artikkel 16. Som UNICEF så godt sier, så er barns rett til privatliv viktigere enn foreldrenes behov for å dele bilder. Du kan spørre deg selv. Er behovet ditt så stort for å dele? At det er større enn ditt barns rett til privatliv?